Fortell meg hva dere ser nå, Merete. Nå ser vi businesskontoen din. Yes, kjempefint. Det jeg deler med dere nå, det er rett og slett en av Allegro sine kontor. Jeg tenkte at det var mest læring i å se noe som faktisk er live, og som faktisk er i bruk. Så det dere ser her, det er et herlig sammensurium av noen utkast og ting vi har testet, noe som er aktivt, noe som er fullført og ferdig. Og sånn ser det jo da ut når man da scroller nedover etter hvert, så ligger det på en måte en lang liste med kampanjer man har hatt. Det vi forholder oss til inne i Business Manager, det er jo da kampanjeoppsettet som vi ser på her. Det er annonsesettet som forteller litt om hvor annonsene skal vises og hvilke målgrupper man velger å vise dem til. Og så er det selve annonsen. Så da tenkte jeg skulle gå da gjennom trinn for trinn hvordan man gjør dette her og setter opp en reell kampanje som vi skal kjøre fordi vi er i en heldig situasjon der vi skal rekruttere inn en utvikler. Så det tenkte jeg vi skal gjøre i dag. Det som vi må tenke på først når vi starter opp kampanjen, det er hva vi ønsker å oppnå med denne kampanjen. Hvis det nå hadde vært noe vi ønsket å spre veldig bredt ut til veldig mange, type en branding-kampanje. Da hadde jeg valgt oppmerksomhet som målsetting. Hvis det er noe vi ønsker nå, for eksempel da, å få trafikk inn på nettsiden, for det er jo det vi ønsker nå, at folk skal gå inn og lese mer om stillingen og fylle ut et skjema og ta kontakt med oss, da er det det vi er opptatt av. Jeg kunne også valgt konvertering som rett og slett er en handling som blir utført, altså enten at man gjør en bestilling, sender inn et skjema, sender en bekreftelse på noe man ønsker å få til, altså en handling rett og slett, da går vi her. Men jeg vil gjerne ha trafikk inn til landingssiden min, det er det som er målsettingen min her i dag. Så da velger jeg den. Og så gir jeg kampanjen et navn. Den heter rekruttering. Kanskje kan jeg skrive det riktig, ja. Rekruttering POP kaller jeg den. Og så klikker jeg bare fortsett. Da åpnes det et nytt vindu, som gjør det enklere for meg å jobbe bare i den kampanjen, da jeg på en måte ute av den komplette lista. Jeg har den allerede tilgjengelig hvis jeg trenger det, men da har jeg blitt flyttet inn i et nytt vindu som er isolert for den kampanjen jeg sitter i nå. Dette er kampanjen min som jeg akkurat har opprettet, og så har Facebook da automatisk opprettet et annonsesett og et annonseutkast for meg. Så dette som ligger her nå, det er på en måte det lille universet som jeg skal forholde meg til for akkurat denne kampanjen. Så her kommer kampanjenavnet opp som jeg valgte. Scroller jeg litt ned her, så har vi mulighet til å kjøre en AB-test. Der kan jeg for eksempel kjøre mot to forskjellige målgrupper. Jeg kan teste to forskjellige bilder, eller jeg kan teste to ulike tekster. Jeg skal ikke gjøre det i dag, men det er en mulighet som ligger da på kampanjenivå. Men her så trenger jeg da ikke bare å bestemme meg for hva jeg ønsker å oppnå, altså at jeg ønsker trafikk til nettstedet, men også hva slags budsjett jeg er innstilt på å bruke. Og dette er en kampanje som skal gå i en uke bare, så jeg har et totalbudsjett på 1000 kroner som jeg skal bruke i en uke. Så da setter jeg 1000 kroner her totalt. Facebook anbefaler gjerne at man setter dagsbudsjetter. Jeg tror vel et minimumsbudsjett som de stort sett legger seg på nå er 160 kroner dagen. Dette kan man styre helt selv. Og det vi anbefaler er, hvis du er litt usikker på om kampanjen, altså hvis det er en kampanje du ikke har kjørt før, du er usikker på målgruppen, du vet ikke helt nedslagsfeltet ditt, så vil jeg begynne lavt og teste og sette om det har noen effekt, om du treffer, og så heller økt budsjettet etter det, sånn at du ikke risikerer å brenne hele budsjettet ditt på noe som egentlig ikke fungerer, men at du tester litt underveis. Jeg kjører et totalbudsjett nå på 1000 kroner, og så er jeg egentlig ferdig nå med selve liksom hovedkampanjeoppsettet, så da klikker jeg bare på neste.
Og da flyttes jeg ned til neste nivå. Da er jeg inne på annonsesett-nivået. Og her må jeg gjøre noen nye valg. Dette annonsesettet her, det døper jeg for 20-35, og det er rett og slett for min del at jeg vet at dette annonsesettet her, så har jeg fokus på aldersgruppen 20-35 år. Så jeg kunne hatt flere annonsesett nedover. Jeg kunne hatt et som gikk på yngre, et som gikk på eldre, sånn at jeg kunne kjørt litt ulike annonser til de ulike målgruppene, for eksempel. Eller jeg kunne hatt mann, kvinne, eller Vestfold, Telemark. Jeg kunne kjørt litt sånn parallelle. Jeg kjører bare ett her nå. Men man kan fint ha flere annonsesett i en kampanje. Trafikk til nettsted er jo det jeg skal ha. Men hvis jeg for eksempel ville at de skulle ta kontakt i Messenger, så kunne jeg valgt den. Hvis jeg hadde hatt en app, så kunne jeg valgt den, men her er det altså et nettsted som vi skal forholde oss til. Denne skal da starte i morgen klokken 8. Og så skal den gå en uke, så det blir jo da til 10. Og da tenker jeg at da kan den gå fram til midnatt den dagen. Det jeg skal gjøre nå er å velge publikummet som jeg ønsker å nå med denne kampanjen. Og da default for hele dette oppsettet er hele Norge, alle aldre, alle kjønn. Og det er jo da en ganske heftig målgruppe. Det er jo nesten 4 millioner mennesker som er på Facebook. Det er alle. Og det er litt voldsomt. Så det jeg vil da, det er å begrense det ned geografisk i utgangspunktet. Og her er det da folk som bor eller nylig har vært på dette stedet. For Facebook så er det at man også da kan fange opp folk som er på reise eller som for eksempel er på hytta på et område. Men akkurat nå i koronaen så er vi jo litt mer stedbundne, så den er grei nå. Så jeg velger Vestfold. Og der ser dere at her står det ikke Vestfold og Telemark. Facebook er litt etter. De klarer ikke helt å henge med på kommunesammenslåinger og fylkesoppsett i lille Norge. Så her må man også være litt våken hvis man er vant til å forholde seg til de nye grensene. Så jeg vil ha Vestfold og Buskerud. Altså det heter ikke Viken i Facebook enda. Det heter Buskerud, sånn. De ønsker jeg å nå. Og så, som jeg skrev i annonsesettet mitt, så ønsker jeg å nå de som er i aldersspenn fra 20 til 35. Og da er jeg nede i 130 000 personer. Fortsatt så ligger jeg da gått innenfor den grønne zonen, nesten litt mot et litt for bredt utvalg. Men jeg skal snevre litt ytterligere inn nå på interesser. Begge kjønn er jo selvfølgelig interessant, så den rører jeg ikke. Men her, på detaljert målretting, her kan jeg da prøve å finne de som Facebook kan hjelpe meg med å plukke ut de som da har de interessene som matcher en POP-utvikler. Og akkurat den er jo litt vanskelig. Jeg tenker at det er jo en del annonser jeg får som treffer meg godt, og da blir jeg litt sånn, hvordan visste Facebook at jeg var interessert i disse tingene? Og det de baserer dette på er jo en ting er hvilke sider du liker. Men så er det jo også da noe med dine nærmeste venner og hvilke ting de liker. Det kan være at du har lagt inn et yrke eller en utdanning eller en skole du har gått på, men så har du også vært inne da og kikket på ting og lagt igjen spor. Så Facebook har etter hvert dannet seg et ganske bredt bilde av hvilket interessefelt du har, hva slags ting som kan være interessante for deg. Så her er det jo da POP som er fokuset på som er studieretningen til den utvikleren som vi er ute etter. Så da er det jo den jeg vil ha. Hvis jeg
leter litt mer, POP developers, det er også litt sånn amerikanske ting. Hvordan er det i forhold til norske stillingstitler, norske studieretninger? Ofte så syns jeg de favner ganske godt likevel, men jeg pleier å gå litt bredt ut for å være sikker på at vi kan nå ting som også kan passe inn i Norge. Og så hvis jeg da legger inn HTML5, dette blir jo veldig snevert etter hvert, men det er for å vise dere da at her ligger det veldig mye å velge i. Og det jeg gjerne gjør når jeg har begynt å velge noen, er at jeg klikker på den som heter forslag. For da skjønner han jo hvor jeg vil, han skjønner hva slags person jeg er ute etter, så da webutvikling foreslår han, ja takk, den vil jeg ha. Webdesign er absolutt interessant. Digital markedsføring? Nei, ikke nødvendigvis. Men den vil jeg ha. Den vil jeg ha. Den vil jeg ha. Den vil jeg ha. Og sånn kan man i grunn holde på. Og plukke og plukke og plukke og plukke. Her ser vi da at nå er vi nede i 7300 personer. Som da jeg vet er utviklere eller veldig interessert i den type utvikling. Og jeg tenker at det er et godt utgangspunkt. Jeg stopper her i forhold til utvalget, men kunne ha brukt veldig mye lengre tid. For her kan man også bla seg gjennom. Og da på demografi så er det ulik utdanning. Det kan være hva slags økonomi man har, livshendelser kan man plukke på, foreldre, altså om man er foreldre til små barn eller store barn. På interesser så er det jo da for eksempel hvis jeg går på hobbyer og fritidsaktiviteter, så er det jo da alt ifra egen hesteinteresse til gitarkurs, altså man kan plukke på veldig, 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 veldig smalt nivå hvis man ønsker det. Min erfaring er at det lønner seg å skyte litt bredt, spesielt i begynnelsen, og det henger sammen med at Norge er et bitte, bitte, bitte lite marked kontra da svære USA som dette i utgangspunktet er laget for. Så hvis vi skal snevre veldig inn og bare ha jente 16 som er opptatt av hest, så har vi veldig få å gå etter i forhold til hva de har i USA. Så derfor så prøver jeg å gå ganske bredt ut. Denne her, utvidelse av detaljert målretting, den pleier jeg å huke. Det er rett og slett for å si fra til Facebook at her har jeg i utgangspunktet valgt meg et publikum. Jeg vil at disse interessene og denne type adferd skal være relevant for de som skal få bli eksponert for annonsen. Men hvis jeg klikker på den der, så gir jeg Facebook lov til å utvide målgruppa for meg. Så da kan det hende at de plukker, for eksempel, da, nå hoppet jeg over de som jobber med digital markedsføring, men det kan hende at Facebook tenker at nei, vet du hva, den kommer til å treffe i den målgruppen også, så da kjører jeg den der også. Så jeg har på en måte nå gitt en tillatelse til det. Da er vi oppe i 130.000 personer, og så står det også kriteriene du har valgt, tillater utvidelse av detaljert målretting. Det er rett og slett fordi at jeg klikket på det. Alle språk, den lar jeg ligge. Jeg har ikke sett noe forskjell på om jeg velger Norge eller ei på den, så den lar jeg bare være. Og hvis jeg nå har jo ikke jeg brukt veldig mye tid på å bygge opp dette publikummet, men hvis dette nå hadde vært et publikum som jeg har brukt mye tid og research på å få på plass, og jeg vet at jeg kommer til å bruke det senere, så kan man gå og lagre publikummet. Da kommer den opp her, og da kunne jeg kalt den for POP, så gir den en liten oppsummering da på hva den inneholder, og så kan jeg lagre den, sånn at jeg da ved neste anledning
når jeg skal opprette en kampanje, så kan jeg gå her på bruk lagret publikum, og så kan jeg hente den opp, sånn at jeg slipper å gjøre den jobben en gang til neste gang. Det noen som har noen spørsmål? Ingen har noen spørsmål i chatten? Ingen har noen spørsmål? Nei. Da går jeg litt videre. Da vi over på plassering. For nå sitter vi jo da i Business Manager, som en hub for Facebook, for Messenger og for Instagram. Og her har vi det som anbefales fra Facebook, det såkalt automatisk plassering, men vi har også muligheten da til å klikke manuell plassering. Og der ser vi jo da overalt hvor dette kan bli plassert. Det Facebook, det Audience Network, som på en måte de samarbeidsplattformene som i Facebook-universet. Det Instagram og det Messenger. Og så ser vi jo da de ulike forslag, eller hva heter det for noe, forhåndsvisning av hvordan annonser vil se ut i de ulike verktøyene. Så her kunne jeg da sagt at jo, nei, jeg vil ikke at dette skal vises på Instagram, jeg vil ikke at dette skal vises på Messenger, men da skal du ha en veldig god grunn til det. Altså, selv om du ikke har en Instagram-konto, så kan du likevel annonsere her, sånn at annonsene dine likevel på Instagram, og blir, altså at de som på Instagram og bruker Instagram blir eksponert for annonsene dine, uten at du har en konto der selv. Det ikke noe problem. Så det ikke sånn at du trenger å ta bort Instagram, selv om ikke du selv på Instagram. Det vi også ser når vi tester da, og bruker på en måte AB-testing og sånn, og ser når vi bruker de tingene som anbefales av Facebook kontra å overstyre, så får vi alltid beste resultater når vi gjør sånn som Facebook ønsker. Og det de gjør jo, jeg kan tenke deg at en annonsekampanje som går på Facebook, den jo en del av en budrunde. For hvis tre av oss har den samme målgruppen vi ønsker å nå, og vi har omtrent samme budsjett, så skal vi jo da konkurrere med hverandre om å bli vist frem til målgruppen vår. Og da det veldig lett for Facebook å sammenligne epler og epler og si at ja, ok, de tre kampanjene der egentlig ganske like, men Line har puttet på mest penger, så da lar jeg Line få flere visninger enn Merete. Men hvis en av oss har valgt å slå av for eksempel Instagram, eller på en måte gjort noen tilpassninger sånn at kampanjen blir litt ulik, så det vanskeligere for Facebook å sammenligne, og da blir ting litt mer krakkete, og da det ikke sikkert at vi får så mye gratis som vi i utgangspunktet skulle ha fått. Høres det fornuftig ut? Tar det som et ja? Ja. Ja. Da har vi kommet ned til dette som heter optimalisering og levering. Og det rett og slett fordi at jeg har valgt at denne annonsekampanjen, målsettingen for den at jeg skal ha trafikk inn til landingssiden min. Det det jeg opptatt av. Og i utgangspunktet da så jo lenkeklikk, altså at man klikker på den lenka som ligger i annonsen. Men så har vi nå også muligheten til å velge visning av landingsside. Og forskjellen på de to at Facebook igjen, som vet veldig mye om oss, ikke bare hvilke interesser vi har, men de vet også veldig mye om adferden vår, og hvordan vi pleier å oppføre oss når vi på Facebook. Så de vet hvem som på en måte klikker litt sånn vilkårlig rundt på ting, og så vet de også hvem som klikker og faktisk da bruker tid og blir værende på den landingssiden de kommer til. Og det jo litt forskjell. For noen klikker jo bare litt sånn rundt, mens andre genuint interesserte og klikker seg inn. Så de som da ligger under visninger av landingsside, det den målgruppen som ikke bare klikker for å klikke, men som faktisk klikker fordi de interessert. Og det jo et enda sterkere
kjøpsignal, og jeg tenker at den mer verdt enn bare vilkårlige klikk for min del nå, så jeg velger da visning av landingsside. Og da har jeg da også gått gjennom når kampanjen skal kjøre. Jeg har laget meg et publikum. Jeg har valgt at den skal vises automatisk overalt i hele universet til Facebook, og at det er visninger av min landingsside som jeg ønsker at det skal måles på. Så da er jeg ferdig med annonsesettet og klikker meg videre. Det er et spørsmål. Ja. Anne har et spørsmål. Angående interesser, er det slik at hvis man velger engelske ord, så omfatter det også det motsvarende på norsk? Det kan hende at det ligger norske ord inne også. Så det er verdt å gjøre et lite søk for å se hva som ligger inne, og eventuelt velge både norsk og engelsk. Men jeg tolker det sånn at Facebook forstår hva slags interesse man har, litt uavhengig av språk. Fordi at det er da knyttet til hvilke sider man følger og det innholdet som ligger der. Men jeg ville som sagt leite litt i det norske også, og ikke bare nødvendigvis plukke det første engelske. Der kommer noen flere spørsmål. Ja, bra. Det er Marit. Hvor ligger landingssiden? Er det på deres hjemmeside? Ja, i dette tilfellet så ligger landingssiden på vår hjemmeside. Men det kan jo også være at man har en kampanjeside eller... Ja. En eller annen ekstern URL som ikke ligger på Facebook. Ja, og så er det Tore som spør helt til starten ved valg av kampanjemålsetting. Hva anbefales hvis man ønsker direkte salg gjennom nettbutikk av ett eller flere produkter, men samtidig gjøre butikken mer kjent ut hos publikum? Ja, ikke sant? Den vil jeg egentlig ha delt i to, fordi at da er det jo to ting du er opptatt av. Det ene er på en måte den merkevarebyggingen eller brandingsdelen, og da er man på en måte på oppmerksomhet, at man skal få størst mulig spredning av annonsen, at flest mulig skal se den. Så jeg ville egentlig kjørt en sånn kampanje først. Og så vil jeg da, nå blir det jo litt sånn nerding videre på remarketing, pixel-ting, som jeg egentlig ikke hadde tenkt å snakke så mye om i dag. Men jeg ville kjørt en kampanje til mot de som da har vist interesse for den første annonsen, og kjørt da en konverteringsannonse mot dem, for å få dem til å gjøre et kjøp i nettbutikken. Har alle fått svar på det de lurte på? Ja, tusen takk, sier Marte. Da satser vi på at de andre har fått svar. Eventuelt så får de sende inn spørsmål på nytt etterpå. Her kommer tommel opp. Alt er bra. Veldig bra. Veldig bra. Da hopper vi videre til selve annonsen, for det er jo her moroa begynner. Nå har vi liksom satt opp rammeverket på hva det er vi ønsker å oppnå og hvem det er vi ønsker å nå, men nå skal vi da sette opp selve annonsen. Og det er så fint når jeg da hopper videre ned og kommer da på en måte til annonsenivå. Det første jeg møter er en feilmelding. Og det synes jeg er, det er jo håpløst å melde inn noe til Facebook, men det er liksom dårlig gjort at den kommer først. For det den egentlig forteller meg da er, som vi da snakket om, hvilken landingsside, hvilken URL er det vi skal til. Den har jo ikke jeg rukket å fylle inn enda, naturlig nok. Men det er det den ber meg om, og sier at det må du gjøre. Så da tar jeg og gjør det med en gang, sånn at vi bare får bort den feilmeldingen. Og her er jeg da inne på vårt nettsted, Allegro.no, og så har vi da laget en nyhetsartikkel som er den vi ønsker å få folk inn på. Så da kopierer jeg bare den adressen, og så limer jeg den inn med en gang her nede i det feltet da, som er rødt med trekant på, sånn at den får roa seg med disse feilmeldingene sine. Sånn. Da kan jeg scrolle opp igjen. Jeg
skal da lage en annonse. Og på samme måte som i annonsesettet, så kan jeg også ha flere annonser i et annonsesett. Og de titlene som man legger inn her, som dere ser da dersom det står rekruttering POP 20-35, og da det annonsenavnet jeg skal legge inn, det er bare for min egen del. Det er ikke noe som syns ute noe sted, så det kan du kalle det du vil, som gjør det enkelt for deg å finne igjen senere. Og hvis det er flere som deler en konto, så er det lett og intuitivt å forstå hvilken kampanje det var, hvilken annonse det var. Så her skriver jeg bare film, fordi at jeg vet at her er det laget en rekrutteringsfilm, og det er den jeg skal legge inn. Men her kan man da legge inn hvilket som helst navn. Og så er det jo da et spørsmål om hvem er det som skal være avsender på denne kampanjen når den ligger ute. Når man blir eksponert for den på Facebook, så er det alltid da et lite ikon som forteller hvem som er avsender. Det er Facebook veldig opptatt av, spesielt nå med alt dette med fake news og sånn, så er de veldig opptatt av å alltid kunne vise hvem som er avsender på tingene som ligger ute. Og her tror Facebook nå at jeg er spinneritunet. Det er jeg jo da ikke denne gangen, for det er en kunde. Så jeg skal da finne meg selv. Allegro, det er meg. Som er Facebook-siden. Og så har jo vi da en Instagram-konto som vi har knyttet opp. Så den kommer også. Men hvis jeg ikke hadde hatt en Instagram-konto, så hadde det stått, skal vi se om jeg får opp det valget. Nei, det får jeg ikke fordi den er koblet opp, men da står det bruk samme side som Facebook, eller noe sånt står det. Man må ikke ha en Instagram-konto for å annonsere på Instagram, men her vil vi da vil vi komme opp som avsender med vår Instagram-konto når vi kjører annonsene der. Og så skal jeg da sette opp selve annonsen. Og her til høyre så er det jo da en sånn forhåndsvisning som hele tiden da kommer til å fortelle meg hvordan ting kommer til å se ut. Og her kan jeg da velge om jeg ønsker å legge inn et bilde, eller om jeg ønsker å legge inn en video. Jeg kan velge å lage en karusell, som rett og slett er flere bilder etter hverandre som snurrer, som ser litt ut som en film. Jeg kan velge å lage en samling, som er bare for mobil, men som på en måte lager en slags landingsside på mobil, basert på bilder og tekst som jeg legger inn. Jeg skal bruke en video denne gangen, så da lar jeg den bare stå der. Og så går jeg ned, og så skal jeg hente opp den filmen som jeg ønsker å bruke. Det er den. Hvis den ikke hadde ligget inne her nå, så hadde jeg bare gått på last opp, og så hadde jeg hentet den da fra maskinen min. Og her får jeg første preview. Facebook er veldig opptatt av at ting ser ordentlig ut, og kommer med anbefalinger hele veien på at man har de riktige formatene, at bildene er store nok. Hvis det dukker opp sånne små gule trekanter, så skal du være litt obs, fordi da er det Facebook som prøver å fortelle deg at dette bildet er egentlig litt for lite. Det kan du risikere at det blir kornete hvis det blir blåst opp stort på en fullskjerm, for eksempel. Så følg litt med på de tingene. Her ser alt egentlig greit ut, men jeg har da, hvis jeg nå insisterer på å kjøre horisontalt, selv om jeg har en firkantet film lagt inn, så blir jeg da vist at ok, da blir halve filmen min kuttet hvis jeg velger å gjøre det. Hvis jeg skal ha kvadratisk, så er jeg innenfor. Men jeg synes at alt egentlig ser greit ut her nå, så jeg gjør ingen endringer, jeg bare sier ok, ferdig. Og da begynner den å tenke litt. Her får jeg da en forhåndsvisning på ulike oppsett i Facebook, i Instagram og i Stories. Så hvis jeg for eksempel nå klikker på den, så får jeg nå en preview på hvordan dette vil se ut i en story på Facebook. Eller jeg kan klikke her,
som da en videooppdatering fra Facebook. Og jeg kan se på den, som da hvordan det kommer til å se ut på Instagram. Og her det jo i utgangspunktet nå ikke lagt inn noen tekster eller noe som helst, men her ser jeg da at jeg avsender. Dette en sponset post, og så ligger det en knapp inne som heter «Finn ut mer». Det det som ligger inne fra før. Og så har jeg da to. Denne her, for eksempel, høyre kolonnen på Facebook. Når man sitter med fullskjerm desktop, så det jo fortsatt da den lille høyre kolonnen med de bittesmå annonsene. Og der passer jo ikke videoen min inn. Så der får jeg nå en feilmelding. Og det jeg kan gjøre med den da, det at jeg kan gå ned her, velge en plassering du ønsker å redigere. Og der finner jeg da høyre kolonnen. Og så kan jeg velge da enten å beskjære og klippe til og sånn, hvis jeg vil det. Men det jeg må gjøre nå, det å bytte ut den videoen. Fordi at den videoen min som laget for høydeformat, egentlig et storyformat, det passer jo ikke inn i den bitte lille visningen på høyre side. Så jeg vil bytte den ut med et bilde. Da har jeg tilfeldigvis et bilde liggende her. Line, ja. Vi har et spørsmål fra Sissel, hun har hånden oppe. Ja. Hører dere meg? Ja. Jeg er inne fra mobilen, så jeg fikk da ikke til å skrive melding, så derfor rakket opp han. Jeg har begynt å bruke litt IGTV ved direktesending på Instagram, og så bare laster jeg det opp i IGTV. Er det mulig å promotere mot et slikt type innlegg på denne måten her? På Instagram TV? Ja, altså for det vi egentlig nå snakker om at du inne i Facebook, altså den business manager, for å liksom styre Facebook og Insta Messenger. Kan jeg like godt da, sånn som nå har jo du lastet opp en video, kan jeg da like godt la det peke mot noe som allerede jeg har laget på min Instagram-konto? Ja, så lenge det har en egen URL, altså en unik nettadresse som du kan linke til, så kan du det. Ja, jeg bare lurte på, så egentlig så, ja, for det jo innlegg som allerede ligger der, så da må man egentlig lagre det og kjøre det mot det da, med link til selve sidene. Ja. Ja, greit, takk. Er det noe variasjon på lengde her, eller? På filmer, tenker du? Ja, i annonser på Facebook så anbefaler de at man ikke overstiger 15 sekunder. Ja. Så da vil jeg heller lage på en måte en liten snutt som du kjører, ikke sant? Som du kjører som annonse, og så har du heller den lange filmen din som bor et annet sted. Ikke sant. Koster det mer å kjøre film enn noe annet? Nei, egentlig så tenker jeg at det kan være rimeligere, fordi at filmene ofte fungerer bedre enn bare bilder. Det vi ser at det trenger ikke nødvendigvis å være filmer, men noe med stoppeffekt. At det en litt gif som beveger seg, eller noe som på en måte gjør at man stopper, for du sitter jo der og scroller, ikke sant? Og hvis ikke du har et veldig lekkert bilde som treffer veldig godt, så treffer en film bedre, og dermed så kan du få litt mer for pengene. Kjempebra, takk. Vi har et spørsmål til. Ja. Marit spør. Hvis jeg lager en videoannonse i Canva, og den inneholder klikkbar ikon, vil det ikonet da automatisk være aktivt i annonsen, eller må kunden gå til info, finn ut mer i følgeteksten for å komme seg til landingssiden? Det har jeg ingen erfaring med selv, men jeg tror ikke den vil være klikkbar. Jeg tror at Facebook styrer, for de måler jo på en måte klikkene i annonsen, hvis du har en sånn tekst som går litt for langt, så du klikker på teksten for å få åpnet den, og du har knappen. Det på en måte de tingene de programmert til å registrere. Så tror jeg ikke at de tillater en ekstern link i videoen. Men jeg har som sagt ikke testet det, så jeg tør ikke si 100%. I tillegg så ser vi også, dette jo en video som jeg har lastet opp
på Facebook. Og grunnen til at jeg har gjort det og ikke liksom limer inn en link fra for eksempel YouTube, er at Facebook igjen liker at vi bruker deres univers til alt. Så jeg ville heller da ha lastet opp filmen i Facebook og benyttet den, sånn at den ligger i basen her. For det ser vi med trafikk når vi sammenligner, at hvis du har noe som på en måte ligger på YouTube og bare er linket kontra noe som ligger i Facebook, så funker Facebook-ting best. De er sære der. Andre spørsmål? Ingen flere spørsmål akkurat nå? Nei. Da ser dere at jeg har lagt inn to forskjellige medier. Jeg har lagt inn en bitteliten filmsnutt på 4 sekunder. Grunnen til at den er så kort, det er at Facebook jo tillater opp til 15 sekunder, men vi ser at folk veldig ofte detter av før 5. Så hvis du har en lengre video, pass på at budskapet ditt kommer tidlig fram, helst med en gang, og at man så på en måte snakker om andre ting, og så gjentar budskapet til slutt, for de få som da ser hele. Men en sånn 4 sekunders snutt som vi har lagt inn her, det synes vi funker godt. Ja, nå klarte jeg da å legge inn en film til da, der jeg skulle legge inn et bilde, det var jo ikke meningen. Men jeg regner med at dere ser poenget, at her kan man da velg en plassering du ønsker å redigere, og så kan man da på hver av disse ulike stedene som ting blir plassert, velge å ha ulike bilder, ulike filmer, sånn at alt fungerer optimalt. Men så må vi også ha litt tekst. Selv om denne videoen forteller veldig mye, så kan det jo hende at når man sitter på toget med dårlig dekning eller et eller annet, og videoen faktisk ikke ruller, sånn at det er greit å ha med litt tekst i tillegg. Så da vil jeg si at jeg er ute etter en utvikler. Og når jeg begynte å skrive her nå på hovedteksten, så kom det plutselig opp «legg til alternativ», og så kom det 1 av 5. Det er jo noe som har kommet både i Google-universet og etter hvert da også i Facebook-universet, at de veldig gjerne har lyst til å teste ting for oss i responsive annonser. Så de anbefaler at vi tester ut ulike tekster, ulike varianter, og så vil Facebook da plukke de variantene som treffer best, som gir mest effekt, som gir mest igjen for pengene, og kjøre de videre. Så her legger jeg inn noen varianter av hovedteksten. Og så det samme skjer da når jeg klikker på overskrift. Der var det i utgangspunktet bare 1, men når jeg klikker på den, så får jeg det samme, at jeg kan legge til alternativer og ha 1 av 5. Og har du bare 1, så har du bare 1. Det er ikke noe krise, du må ikke gjøre det. Og det er sjelden jeg legger inn alle 5, men jeg synes det er greit å kjøre litt ulike varianter og ha litt ulike måter å få fram budskapet på. Sånn. Da kan vi jo se på noen forslag på hvordan ting blir.
Nå er det maskinen min som henger litt. Det er litt sånn, når jeg sitter på Teams med video, så blir maskinen min litt treg. Jeg vet ikke om dere får opp mer tekster enn hva jeg får opp nå. Nei, nå henger det veldig. Jeg beklager det. Men her skal jo da de tekstene som jeg har lagt igjen legge seg over og under videoen. Så det jeg da har lagt inn er bilde eller film som legger seg på riktig plass ut ifra de ulike størrelsene av mediene og formatene som vi har å velge mellom. Og så har jeg da valgt å legge inn tre forskjellige hovedtekster og to forskjellige overskrifter. Og vi ser at ikke etter, vi ser etter faktisk. Sånn. Beskrivelse, det er valgfritt. Der velger jeg å ikke legge noe nå. Det kommer veldig an på hva det er du ønsker å formidle, hvor mye tekst du tenker at det er nødvendig å ha med i det du ønsker å formidle. Så her er det bare å prøve seg fram litt og se hvordan ser det ut, og hvordan fungerer det. Det er der også AB-testingen kommer inn, hvis du har en annonse med mye tekst, der det er mye som må leses, kontra en der det nesten bare er bilde og knapp, og teste på din målgruppe, ditt publikum, hva er det som egentlig treffer dem best? Liker de å lese litt og ta en beslutning før de klikker, eller er det litt sånn rett inn for å lese mer? Det anbefaler jeg å bare gjøre mange tester for å sjekke. Og her kommer jo da målet vårt opp igjen. Det er jo da et nettsted som jeg ønsker å peke til. Jeg kunne ha valgt et Facebook-arrangement som allerede er opprettet som ligger på Facebook, eller telefonanrop. Og da vil jeg gjerne spørre, er det noen som har testet det? For det har jeg ingen erfaring med selv. Nei. Det er det ikke. Det er egentlig litt nysgjerrig på hvordan det funker, så det må jeg teste en dag. Her er jo da den URL-en som jeg la inn i sted, som er målet for kampanjen. Og hvis jeg vil, her vet jeg at det er allegro.no som vises, selv om jeg ikke får det opp i previewen min her, så vet jeg det, for det har jeg testet tidligere. Men hvis du har en nettadresse som er veldig lang og kronglete, og som ikke tar seg noe pent ut, for eksempel på forhåndsvisningen på mobilannonsen din, så har du muligheten her til å på en måte døpe om lenka di, sånn at den ser penere ut. Den endrer ikke adressen på noen måte, men det er rett og slett bare for utseende at du kan endre den. Men bare da være obs på at du beholder merkenavnet ditt og ikke kaller den for noe som blir veldig annerledes, men den kan kortes ned litt. Så er det knappen. Var det et spørsmål? Ja, det var vel egentlig det som var et spørsmål, Marit. Ja. Ja. Men nå sier du knapp igjen. Hva skal man med den hvis den ikke er klikkbar? Ja, ikke sant? Det kan være den som kommer nå. Det er denne knappen som kommer nå. Yes, for dette er jo da den knappen som alltid ligger på annonsen. Og der, siden jeg nå har valgt at målsettingen er trafikk inn til nettside, så har Facebook valgt for meg at knappen skal hete «Finne ut mer». Men så har jeg da muligheten til å velge noe annet. Det kan være «Kontakt oss», som kanskje kunne vært relevant for vår del nå, siden vi er ute etter noen som vi gjerne vil skal ta kontakt. Det kan være last ned hvis det som på landingssiden er for eksempel et prospekt eller et annet dokument som er relevant å laste ned. Det kan være hvis man ønsker å få et tilbud. Her er det litt. Man tenker litt på målgruppa. Hvor godt de kjenner deg, hva du ønsker å oppnå med dem, og hvor pushy du føler at du kan være. Vi er jo nå der at vi på en måte skyter ganske bredt ut og ønsker å nå mange. Kanskje det er noen som kjenner noen, som kjenner noen, som kan tipse noen. Så vi legger oss da på
finne ut mer. Den er litt forsiktig. Men bok nå, for eksempel, det er jo da hvis, hvis det er et hotell som selger en spa-pakke, og du vet at dette er folk som, som kjenner deg godt fra før, da kan du være såpass pushy at du sier bok nå. Kom igjen, klikk på knappen og bok nå. For deg som da har den linken, jeg forstod spørsmålet sånn at linken på en måte lå inne i filmen og ikke i selve annonsen. Jeg vet ikke om du vil utdype noe mer. Marit, du kan slå av muten hvis, du, hvis det er lettere for å forklare. Ja, helt korrekt oppfattet fikk jeg til ja. Svaret nå. Ok. For hvis den ligger i selve filmen, så, så tror jeg ikke at den kommer til å fungere. Men hvis, hvis linken ligger sånn, sånn som min link ligger her, da, at du har en ekstern link her, så er det denne knappen som, som fører folk fra annonsen og inn dit som du ønsker. Og for deg som i sted snakket om at du først på en måte var litt opptatt av, av mest mulig eksponering, og så heller ville ha konverteringer i nettbutikken din, så ville jeg da i første omgang kanskje da hatt ikke en knapp i det helt tatt, kanskje. Hvis det bare går på en måte på engasjement, og at du bare vil ha visninger, da trenger du ikke nødvendigvis å ha noen knapp. Mens når du da har kommet til de som du vet er interesserte, som du ønsker å faktisk få til å gjøre et kjøp, så, så er det jo da å for eksempel da kjøre en kjøp nå, eller registrere deg hvis det er type noen nyhetsbrevsting som du ønsker å få dem til å konvertere på. Jeg vet ikke om det er noen her som, som eventuelt har noen, noen samarbeidspartnere. Vi har en tannlegekunde som nettopp har inngått et samarbeid med en ekstern leverandør, og de gikk sammen om en annonsekampanje nå. Da var det tannlegen som kjørte kampanjen, men så valgte de da å og legge inn partneren sin her, sånn at de også da på en måte fikk lov til å være med på å bli eksponert i den annonsekampanjen. Og der kan man velge Facebook-konto eller Instagram-konto for den partneren. Og det er igjen altså en markedsføringsting, det har ikke noe med noen rettigheter eller noe sånt å gjøre. Hvor fant du den? Den ligger, hvis du ser etter at du har lagt inn URL-en, og så har du jobbet med knappen. Under der, merkeinnhold og partners Facebook-side, partners Instagram-konto. Og det er rett og slett bare et søk, så hvis jeg søker start nå, liksom, så får jeg opp dere. Sporing. Har jeg rett på nettet? Jeg har ikke merkeinnhold, jeg er på min side. Nei, nei det kan du søke. Og forskjell på folk. Finn ut mer, står det her. Ja, ok. Snodig. Ja, det trodde jeg faktisk alle hadde, men det er litt ulike versjoner ute og går. Jeg vet at de akkurat har rullet ut en del ting. Vi har hatt den lenge, men da kan det være en ting som ikke alle har fått ennå. Ok. Ok. Språk. Det trenger vi ikke å forholde oss til, og så er vi da egentlig på den siste delen som går på dette med sporing. Nå har ikke jeg tenkt å snakke noe om pixel noe særlig i dag, men konseptet med en Facebook pixel er at det er en kodesnutt som du kan legge på nettsiden din. Og så kan Facebook følge de som har vært på Facebook, inn på nettsiden og se hva de gjorde der. Og så kan du i etterkant, hvis du da har lagt inn den pikselen på for eksempel en konkret produktside, så kan du kjøre en annonsekampanje i etterkant mot de som du vet har vært inne på den siden. For da for eksempel å fortelle om en nyhet eller minne dem på at dere kjører kampanje sånn og sånn, fordi du vet at de allerede er interessert i akkurat det innholdet. Det er poenget med den pikselen. Og så har vi da også noe som heter URL-parametre, som er en annen form for sporing.
Og det nå skal jeg hoppe litt over til Google Analytics. Ser dere Google Analytics nå? Ja. Ja, fint. Her det et lite øyeblikksbilde av den artikkelen som jeg nå forsøker å få trafikk inn på. Og her det i utgangspunktet en enkel URL med noen treff på fra en enkel dag. Men så har vi også, du ser her, veldig, veldig mange lange ulike kodesnutter som da skal hjelpe meg å se hva slags trafikk egentlig dette. Så hvis jeg går her nå på kilder og medium, så ser jeg her hvor kom den trafikken fra. Og der det jo da, det Facebook, det e-post, det organisk Google, og så her så det Facebook paid, og dette jo da en betalt Facebook-kampanje, altså akkurat det som vi holder på med nå. Og for å kunne få inn dette her, sånn at det blir lett å forstå hva som hva, og hva slags trafikk man egentlig sitter og ser på i Analytics, så trenger vi å gi Facebook en kode. Og det gjør vi her i noe som heter Campaign URL Builder, som et gratis Google-program. Kan sikkert dele den linken i etterkant. Og det jeg gjør her at jeg da igjen henter den URL-en som relevant nå. Limer inn den. Det en Facebook-betalt kampanje som heter POP. Og da blir det generert automatisk en kodesnutt her til meg som jeg kopierer. Så går jeg inn igjen og så limer jeg den inn her. Kan ikke lime inn hvorfor det. Sånn. Jeg forstår at dette blir teknisk for de som ikke kjenner det, men jeg anbefaler hvis dere bruker Analytics til å prøve å forstå hvor trafikken kommer fra og prøver å se hele bildet i forhold til hvordan kampanjer fungerer. Hvis man tester ulike kanaler, at det blir lettere da å se og forstå hva som kommer hvorfra, rett og slett, så kan det være greit å bruke det. Igjen, ikke noe must og ingenting å si for hvordan kampanjen fungerer. Det for din egen del når du sitter og skal gå gjennom resultatene i etterkant. Og da vi faktisk ferdig. Nå skal ikke jeg publisere denne nå, men hvis jeg hadde klikket publisere på den nå, så hadde det vært tut og kjør. Men det jeg kan gjøre at jeg kan lukke dette vinduet. Og så går jeg tilbake til der vi begynte, på kampanjer. Og her ligger kampanjen min nå. Rekruttering POP som et utkast. Og så ser jeg da at den har da et budsjett på 1000 kroner. Så kan jeg klikke videre herfra igjen. Da kommer jeg inn på annonsesettet, som jeg da kalte 20-35. Den ligger også som utkast. Og den bruker kampanjebudsjettet, for det var jo der jeg la inn at jeg skulle bruke 1000 kroner på denne kampanjen. Og hvis jeg ser nå at her vil jeg faktisk gjøre noen endringer likevel, så kan jeg alltid gå inn og redigere her. Da kommer jeg inn igjen i det vinduet som jeg var, der da den nummer to annonsesett-biten åpnet. På samme måte, hvis jeg lukker den, klikker her, så kommer jeg igjen da et nivå videre, jeg kommer inn på annonseoppsettet. Og ser jo, den ligger som utkast. Den ligger i annonsesettet 20-35, og den bruker det kampanjebudsjettet som ligger på kampanjenivå. Og det jo her jeg vil få alle tallene etter hvert, når den begynner å rulle. Og her kan jeg også da, når som helst, gå inn og klikke rediger, og så åpnes da det vinduet som vi var i da vi satt opp kampanjen. Da jeg igjennom. Er det noen som lurer på noe?